Hei, velkommen. Jeg heter Olga, og jeg driver Solheim Gartneri. Og i dag vil jeg snakke litt om dyrking av sukkulenter. Mange av oss har sukkulenter i hjemmene sine, og sikkert lurer på hvor mye lys du skal få, hva slags temperatur, hvordan man skal beskjære de og formere de og så videre. Som en generell regel vil jeg si at de fleste sukkulenter trenger så mye som mulig lys. Så når man skal velge et plass i hjemmet sitt, bør man velge det vinduskarmen som gir mest mulig lys. Eller en annen alternativ kan være å ta sukkulentene ut om sommeren. Da bør man vende de sakte til økende lysintensitet, enten ved å ta de først i halvskygge, og så ta de inn igjen og ut. Eller en enklere alternativ er å dekke sukkulentene med la oss si to lag med fiberduk, og så fjerne et lag etter en uke, og så kan man fjerne det siste laget, slik at sukkulenten står utsatt for masse lys ute. De fleste kan stå slik ute når det ikke er fare for frost. Noen få som bør ha litt høyere temperatur, de bør ikke bli utsatt for temperaturer under ca. 6 grader. Men ekveria, liksom denne her, for eksempel, det er Echeveria lilla China. Og denne har også en Echeveria, Echeveria elegans. Disse her tåler faktisk noen minusgrader, eller jeg har opplevd at de tåler minusgrader hos meg. Men for at man skal kunne ha fine planter, eller for at planten skal tåle så lave temperaturer, så bør man passe på at planten ikke er våt. Det bør stå så tørr som mulig. Så hos meg står de ganske kjølige om vinteren, og de er helt tørre. Men så det, finnes jo andre sukkulenter også som liker ikke så lave temperaturer, som bør ha litt høyere temperaturer. Noen av de er for eksempel, det er noen aloe, slik som denne her. Og dette er også en sukkulent, som mange ville tro at den ser ut som en kaktus. Dette her er en euphorbia, polychroma. Og den liker ikke heller veldig lave temperaturer. Så enten vinduskarm eller når det ikke er under 6 grader minst. Og da må den stå tørr. Så dette her er en sukkulent, og hvordan man kan en uerfaren person kan vite at dette er en sukkulent. Forskjellen mellom denne og en kaktus er at hvis man knekker et nål, det er så vidt kom bort til den ene nålen slik at den knakk, da kommer hvit melkesaft ut. Den bør man ikke ta på, for den irriterer huden. Da hvis det kommer hvit melkesaft, da er det en euphorbia, altså en sukkulent. Hvis det er helt gjennomsiktig, så er det en kaktus. Så, lys så mye som mulig. Det sier jeg alltid. Den lyseste stedet i rommet, der skal man plassere sukkulentene sine. Temperatur har jeg nevnt litt om. Så er det vann. Mange som har en litt kanskje feil informasjon har fått med seg at sukkulenter skal ha så lite som mulig vann. Og det er jo litt feil. I sin vekstsesong, når planten vokser aktiv, når den får masse sol, så bør de ikke tørke opp fullstendig. Kanskje de øverste par centimeterne må være tørre før man vanner den igjen, men ikke fullstendig tørr. For når planten tørker opp helt, når den er knusktørr, så er det veldig stressende for planten. Da stopper alt vekst. Og i tillegg til dette, planter som står i torv, som egentlig de fleste som man kjøper i butikkene og på hagesenter kommer i, de kommer plantet i torv, så er torv veldig vanskelig å fukte igjen. Veldig vanskelig å fukte igjen. Men en annen ting er at når den blir helt tørr, så drar det fra hverandre. Den også kommer vekk fra potta. Slik at røttene
som er helt i kontakt med den torva der, de knekker. Så man får masse små knekk på røttene, slik at planten har vanskelig til å reparere det, så planten strever hele tiden å reparere den skaden der. Så når man gir vann igjen, i stedet for å vokse, så reparerer planten rotskader, og i stedet for å vokse. Så det går på bekostning av vekst og blomstring. Så det er en annen ting. Selvfølgelig om vinteren er det noe helt annet. Om vinteren når vi gir en lavere temperatur, så jo lavere temperaturen er, desto mindre vann vi skal ha. Så de tingene henger sammen. Mindre lys, lavere temperatur, mindre vann. Så er det gjødsel. Alle planter i verden trenger gjødsel. Og det gjør også sukkulenter. Mange som spør meg hva slags gjødsel skal de ha, og så videre. Man trenger egentlig ingen spesial gjødsel for sukkulenter. For å være helt ærlig, så bruker jeg akkurat det samme gjødsel for alle mine planter. Fordi alle planter i verden trenger akkurat det samme. Forskjellen er at de trenger det i ulik konsentrasjon. Så jeg bruker denne her. Det er en flytende gjødsel. Og den inneholder alle 14 næringsstoffer en plante trenger. Og jeg bruker en svak løsning cirka hver tredje uke til alle mine sukkulenter og kaktus og kodex i vekstsesongen. Om vinteren selvfølgelig får de jo nesten ingen vann, og da er det ingen gjødsel. Så den anbefaler jeg til absolutt alle plantene sine. Det er faktisk det gjødselet som jeg bruker på absolutt alt jeg har, og jeg har mye rart. Jeg har en liten jukselapp her, slik at jeg ikke glemmer å nevne noe. En veldig viktig faktor er hva står planten pottet i, altså substrat, eller medie som også man kaller det. De fleste planten som kommer fra hagesenteret, slik som denne her, de er plantet i torv. Den såkalte kaktusjorden er torv. Jeg anbefaler alle egentlig å være litt mer obs på og lese på innholdet i pakkene, i det man kjøper. Nei, men det er jo kaktus og sukkulent jord, det er spesial jord til kaktus. Nei, den er 90% torv. Torv kommer fra myr, og kaktus og sukkulenter vokser ikke i myr. Så en av torv sine egenskaper er at den holder godt på vann. Og det er akkurat det man ikke ønsker når det kommer til kaktus og sukkulenter. I tillegg, når den blir veldig tørr, når den blir knusktørr, så er det veldig vanskelig å få den fuktet igjen. Så i tillegg kan man få, slik som i dette tilfellet her, man knapt kan se det, men det kommer litt vekst av mose, kan være litt alger, fluer kan trives godt der, og så videre. Så når jeg skal ha en plante i mitt eget samling, jeg potter alltid de om i ren mineralsk substrat. Altså mineralsk betyr at det inneholder ingenting organisk som torv, kompost, kokosfiber, ingenting organisk altså. Så det jeg bruker har tre komponenter. Det er zeolit, lava og pimstein. Den ser slik ut. Der. Og de partiklene er også, det er noen fine, men ikke helt som pulver, og ikke alt for grove. Jeg har opplevd en fantastisk rotvekst med det substratet her, og det bruker jeg til absolutt alt jeg har av kaktus og sukkulenter. I tillegg, det som er en annen positiv ting med det, er at når den tørker opp, når den er helt tørr, så sprekker det ikke på samme måte som torv, så det er litt mer skånsom mot røttene til planten. Det er bare, den blir tørr, den strekker seg litt fra hverandre, men ikke så mye som torv. Det er min erfaring i hvert fall. Så det er det jeg bruker
til alt jeg har. Og dem får man kjøpt også i 5 liters påse. Og det selger jeg i nettbutikken. Det til å finne i nettbutikken. Så det overvintring da. Som jeg anbefaler alltid at når det lite lys ute, slik som i norske vintre, så det å finne den kaldeste stedet i huset man har og plassere sukkulentene sine der. Jeg har faktisk noen sukkulenter som jeg overvintrer i garasjen under lys, eller i en kjeller, vinduet i en kjeller eller under ekstra lys, der hvor de kan stå helt kjølig. Og da står de helt tørt. For problemet at når man har lite lys om vinteren, og samtidig står de i romtemperatur, så trekker den tørre romlufta, trekker vann ut av de saftige bladene til sukkulentene, slik at sukkulenter visner igjen tørker opp. Så vanner man, og da det ikke nok lys, slik at planten kan ta opp dette vannet der. Og da faren for råte ganske stor. Så når det såpass lite lys som det her i Norge, kjøligst mulig. Og samtidig som det noen planter som jeg nevnte, slik som denne her, Echeveria elegans. Det det samme som denne. Denne her har blitt utsatt for minus 8 og har overlevd veldig fint i vinter. Så i dette fatet her, i denne samplantingen her, så de fleste av disse sukkulentene har faktisk overlevd minusgrader hos meg. Men de har stått under tak, slik at de blir helt tørre. Og til og med har denne ekvereleganse fått en veldig fin rosa farge som jeg liker veldig godt. Slik at denne, hvis den står tørt og kjølig i vinter, så blir den slik som den der borte. Så når det kommer til samplanting, noen liker å plante sammen ulike sukkulenter og kanskje kaktus. Det som jeg vil nevne når det kommer til samplanting, ja, man kan gjerne gjøre det, men man må være obs på å velge planter som har samme dyrkingskrav. Altså planter som kan tåle samme temperaturer og har samme lyskrav. Jeg lager veldig mange samplantinger med sukkulenter, slik som disse fatene her. Men da artene jeg velger, eller hybridene jeg velger, de som kan tåle samme temperatur, cirka. Samt det finnes jo noen sukkulenter som kan tåle enda lavere temperatur, slik som noen sempervivum som jeg har plantet her. Men det helt fint. Det gjør ingenting når planten står egentlig over 0 grader. Sempervivum tåler det også. En annen ting når man samplanter at man må selvfølgelig velge en potte med dremshull. Det jeg vil nevne at noen ganger kan man oppleve skadedyr på sukkulentene sine. En av de største problemene kan være ullus. Det jeg bruker for å bekjempe ullus på mine planter, og det gjelder alle planter, det nymolje. Den ser slik ut. Nymolje en naturlig middel mot skadedyr og sopp. Og da mener jeg alle skadedyr som spiser planter og som insekter. Det oljepresset fra nimtreet, altså Drita indica. Den uskadelig for mennesker. Jeg trenger ikke beskyttelsestøy, ingen hansker, ingenting. Og den løser man opp i lunket vann med grønnsåpe, slik at man får en emulsjon. Så kan man enten vaske plantene i det, eller sprøyte med det, eller vanne. Fordi det aktive stoffet i den oljen, den tas opp av planten, slik at den systemisk. Så den har en virkning, selv hvis skadedyret kommer ikke i direkte kontakt med stoffet. En annen ting man kan bruke, men det ikke systemisk, det rødsprit med noen dropper sale oppi. Og det har jeg ofte på en slik flaske. Det faktisk veldig nyttig å ha. Jeg har rødsprit her, og hvis jeg ser et tilfellig skadedyr, et tilfellig ullus, så
Spray med den, den dør på flekken. Kan, man kan plukke det også vekk med en pinsett. For det noen sukkulenter som har et pulverlag på bladene, slik som denne kveren her. Den kan ta skade og bli sprøytet. Slik at løsningen i dette tilfellet kan være å vanne med nimløsning, ikke sprøyte. Og hvis man ser et skade der nede ved stammen, sprøyter det med rødsprit. Bruker man det på bladene, så blir det skadet. Der. Så, en av de største problemene ofte man opplever med sukkulenter, at de strekker seg. De blir for lange. Grunnen til dette kan være enten at planten har fått for lite lys, eller plantene har fått for mye vann og gjødsel, eller rett og slett det er egentlig slik blir de, det er vekstmåten til planten. Jeg har dessverre ikke funnet en plante som har strukket seg grunn lite lys, for det har jeg ikke. Men jeg fant en plante, en ekiveria, som har blitt litt lang, slik at man får den lange stilken her. Grunnen til dette er at det er plantens naturlig voksemåte. Planten, denne arten vokser oppover. Dette er en hybrid. Det er ikke vært Perl von Nuremberg. Den vokser oppover. Mange som ikke liker den voksemåten, og vil helst ha det lav i rosettform. Framgangsmåten er det samme uansett grunn. Og hvis man har fått sukkulenter som har blitt alt for strake og stygge i løpet av vinteren, så er dette en veldig god måte å få en fin sukkulent igjen. Om våren kan man klippe den ned. Hvordan gjør man det? Det er veldig enkelt. Trenger en saks. Jeg bruker dette her er Felco faktisk. Rustfri saks som jeg bruker mye. Skarp saks. Så man bør klippe ikke helt under, man må ha et lite stilk for å kunne sette planten ned i substratet. Jeg tar cirka et par centimeter av stammen. Det er cirka her. Og det er det. Da har vi fått en rosett og en ekstra stamme. Man kan selvfølgelig hive den stammen, men ofte så danner planten nye rosetter på den resterende stumpen. Så man kan faktisk få flere planter av dette. Så hvis det er en plante jeg vil ha flere av, så kaster jeg ikke den. For den får flere rosetter på det. Så lenge man den får nok lys. Så den skal jeg spare. Og etter man har klippt den, det er viktig å huske at ingen stiklinger av kaktus, sukkulenter eller kodex skal i vann eller rett i jord. Før de skal ned i substrat, i potta, så må de tørke godt først. Det vil si man må ha de på benken. Alt fra 2 til 4 uker avhengig hvor stor overflaten til såret er. I dette tilfellet synes jeg det er nok med en par uker. Og da står det ikke for varmt, det står i romtemperatur, og ikke lyst, det står ja, på kjøkkenbenken egentlig, hvor jeg ikke får så mye lys. Så står det tørke. En annen ting man kan gjøre, man kan strø litt kanel på såroverflaten, slik at såret både strekker seg bedre, men også at kanel har antiseptiske egenskaper, slik at det er mindre fare for at noen soppspor eller bakterier trenger inn. Så den kan stå slik en par uker. Et eksempel, for eksempel hvis vi har et plante som har tykkere stammen, slik som denne kveren har, så bør den stå litt lengre og tørke. For det er mye tykkere, mye mer saft i den. Samme som disse har. De har veldig tykke stammer. Så jeg ville hatt 3 til 4 uker egentlig for å tørke. Da bruker jeg ikke en saks, da bruker jeg en kniv for å få et fint
kutt sår. En ting er viktig å nevne her, for å minke spredning av sykdommer, så er det viktig å desinfisere verktøyet. Det enkleste er det jeg bruker, er det samme rødspriten på flaske. Så tar jeg sprayet på saksa mi, så får jeg en liten dusj med rødsprit. Så kan man tenne det med lighter. Slik at de brenner av seg. Slik at man ikke sprer det videre til, la oss si, hvis man skal kutte flere da, rosetter. Så har jeg egentlig forberedt en rosett som jeg har kuttet tidligere, slik at jeg kan vise dere en lik rosett. Den har jeg kuttet tidligere, så nå er den tørr. Den har stått og tørket. Og da skal jeg ha det i en ny potte. Da bruker jeg en plastpotte. Man kan selvfølgelig bruke terrakottapotte. Med terrakottapotte bør man passe på at den planten tørker opp fortere. Så da må man vanne oftere. Jeg skal bruke en plastpotte. For at jorden, for at substratet ikke skal renne ut, så har jeg en liten bit av en plastduk, plastnett, med veldig fine masker. Man kan selvfølgelig bruke noe annet, men det er det jeg bruker. Som jeg setter i bunn, slik at mediet ikke renner ut av potta. Og da er det bare å fylle på. Rosetten min. Voilà. Det er alt som trengs. Da er det bare å vanne det godt igjennom, slik at media er fuktig. Og det, i min erfaring er det overraskende fort de danner røtter. Det kan hende at etter en par uker jeg kjenner igjen, så står planta faktisk helt støtt i potta si. Og da setter man planten først i halvskygge, for den har jo ikke nok røtter til å ta opp det vannet. Så først i halvskygge, og jo mer røtter det får, desto mer lys skal den få. Kan man flytte den etter hvert. I går har jeg beskjært flere sukkulenter. Her ser man en rar ting, ikke sant? Dette er en aionium, kiwi, som hadde masse rosetter i alle kanter, og den så litt uryddig ut. Da har jeg beskjært hver enkel av disse greinene, og potta dem hver for seg, i fine små potter, og mineralsk substrat. Det kan man gjøre med nesten alle rosettdannende sukkulenter. Noen arter og hybrider har en litt annen voksemåte, slik som denne Equiveria elegans, den vokser mer i bredden, det vil si den danner flere rosetter i bredden. Denne har jeg desinfisert. Hvis jeg vil ta en avlegger av det, eller synes planta har blitt usymmetrisk, så kan jeg gjøre det. Det er bare å skjære ca. 2 cm av den der stammen som den rosetten er festet til morplanten. Så har jeg skjært av en av disse rosettene. Man kan plukke tørre blader. Jeg ser allerede at den har røtter, faktisk. Den har allerede røtter. Men den skal stå og tørke uansett. Det er en veldig viktig ting å nevne. Den skal tørke først. Så denne rosetten her kan jeg bruke for eksempel i slike sukkulentfat. Men den må tørke først. En annen måte, en av andre sukkulenter som man kan ta stiklinger av, er noe slik som dette her. Det er en senecio. Den har slike segmenter,
Og disse her nesten lett å knekke av. Jeg har bare vridt en gang, og en segment har bare dette av. Da kan jeg potte den opp i samme, på samme måte. Jeg klipper en bit av den buken. Og ha det i bunn. Så har det hele medie. Men i dette tilfellet må jeg ikke grave den ned. Jeg må bare legge den opp på mediet. Fordi den danner røter nedover. Så jeg har det godt ned i mediet. En ting man kan gjøre her, man kan enten sette en liten stein eller en liten klemme i form av en ståltråd, slik at planten står festet til mediet inntil den har rotet seg. Men den skal ikke graves ned, den altså skal settes flat på mediet. Her er bakgrunnen om de viktigste punktene i en sukkulentdyrking. Hvis dere lurer på noe, det er bare å spørre under videoen, så skal jeg prøve å svare så godt jeg kan. Og hvis dere ønsker at jeg skal ta opp noen andre tema eller flere tema, send gjerne beskjed til Solheim Gartneri på e-post eller på Solheim Gartneri sin Facebook-side. Takk for at dere fulgte med. Ha det bra!